Laurentia, kjære Laurentia, når skal jeg møte deg neste gang, Laurentia? På mandag, kjære Laurentia, da skal jeg møte deg neste gang, Laurentia. Laurentia, kjære Laurentia, når skal jeg møte deg neste gang, Laurentia? På mandag, på tirsdag, kjære Laurentia, da skal jeg møte deg neste gang, Laurentia. Laurentia, kjære Laurentia, når skal jeg møte deg neste gang, Laurentia? På mandag, på tirsdag, på onsdag, kjære Laurentia, da skal jeg møte deg neste gang, Laurentia. Laurentia, kjære Laurentia, når skal jeg møte deg neste gang, Laurentia? På mandag, på tirsdag, på onsdag, på torsdag, kjære Laurentia, da skal jeg møte deg neste gang, Laurentia. Laurentia, kjære Laurentia, når skal jeg møte deg neste gang, Laurentia? På mandag, på tirsdag, på onsdag, på torsdag, på fredag, kjære Laurentia, da skal jeg møte deg neste gang, Laurentia. Laurentia, kjære Laurentia, når skal jeg møte deg neste gang, Laurentia? På mandag, på tirsdag, på onsdag, på torsdag, på fredag, på lørdag, kjære Laurentia, da skal jeg møte deg neste gang, Laurentia. Laurentia, kjære Laurentia, når skal jeg møte deg neste gang, Laurentia? På mandag, på tirsdag, på onsdag, på torsdag, på fredag, på lørdag, på søndag, kjære Laurentia, da skal jeg møte deg neste gang, Laurentia.